Hvorfor er vi mennesker så opptatt av døden? I disse Halloween-tider ser vi hodeskallen rundt oss overalt hvor vi går. Og i maleriet bak meg av Pablo Picasso kan vi også se denne. Hodeskallen går også igjen gjennom kunsthistorien, ofte i forbindelse med såkalte stilleben, som vi kan se her. Stilleben er tysk for stille liv, og på fransk kalles denne type motiv natur mort, død natur. Tradisjonelt viste slike bilder overmoden frykt, helt på grensen til rotten, nedbrente lys, visnende blomster og iblant hodeskaller. Picasso har her brukt skjell og kråkeboller som andre slike forgjengelighetssymboler. Slike symboler skulle minne den som ser på at ingenting varer evig, heller ikke våre liv. Det latinske uttrykket «memento mori» betyr «husk du skal dø», og knyttes ofte til slike stilleben-motiver. For å minne den som ser på at ikke utsett noe, men lev i dag, for ingen vet hva morgendagen bringer.